Hei, min kjære, fine venn. I dag, i dagens film, så har jeg lyst til å snakke litt med deg om frykt. Og jeg har lyst til å snakke med deg om hvordan denne frykten som vi tar med oss inn i hverdagen vår, ikke sant? Den ofte bidrar til å dempe livskvaliteten vår, og den gjør at vi ikke gjør disse her tingene som vi kanskje vet at vi burde gjøre, ikke sant? Vi gjør ikke disse her tingene som vi innerst inne vet at vi burde gjøre for å få det bedre. Sånn som for eksempel å starte med meditasjon, ikke sant? Fordi i stedet for å starte, så går vi rett inn og tenker, bruker frykten vår til å fortelle oss at det er noe skummelt, ikke sant? Eller kanskje dette er å søke om en bedre jobb, ikke sant? Eller å ta en sjanse for å starte et firma, og kanskje begynne å tjene mer penger, ikke sant? Vi har frykt i livene våre for alt mulig rart, og det kontrollerer livet vårt. Og det som jeg har lyst til å lære deg i dag, det er hvordan du kan begynne å se denne her frykten. Hvordan du kan begynne å være ærlig med deg selv, og si til deg selv at jeg har denne her frykten, og det er det som jeg kjenner på. Ikke sant? Og vi vet at ærlighet varer lengst, ikke sant? Og det er det som vi skal se på i dagens film. For noen år siden, eller for flere år siden, når jeg begynte å jobbe med coaching og begynte å dele disse her ideene, så opplevde jeg at jeg hadde en sånn enorm sceneskrekk. Altså, det var sånn at jeg skalv, ikke sant? Før jeg skulle på scenen, og det endte med at når jeg sto der oppe, så endte jeg opp med å levere et ganske dårlig foredrag, eller dårlig show, ikke sant? Og samme var det med sånne filmer sånn som jeg lager for deg nå, ikke sant? Det her å stå foran kamera og snakke, selv om jeg var helt alene i rommet, ja, det var bare utrolig vanskelig for meg. Og jeg tenkte for meg selv at jeg har denne sceneskrekken, og det jeg gjorde var at jeg prøvde liksom å være tøff med meg selv, ikke sant? Og si, du er rå, du kan gjøre dette her. Og det det endte opp med, det var at jeg bare følte meg dårligere og dårligere og dårligere. Og så etter hvert som jeg lærte mer om dette her med meditasjon og mindfulness, så lærte jeg også hvor viktig dette er med å ta vare på følelsene våre er. Ikke sant? Fordi det er følelsene våre som lager hverdagen vår, og det er følelsene våre som lager disse her skumle følelsene og skumle tankene i kroppen vår. Så løsningen for meg, det var dette her å, i stedet for å presse på og fortelle disse her løgnene til meg selv at du føler deg bra. Så begynte jeg i stedet å innrømme for meg selv at du har denne her frykten. Du har denne her angsten, ikke sant? Og det du er redd for er ikke den der scenen. Altså, scenen er ikke noe mer enn et gulv, ikke sant? Men det jeg var redd for, det var dette her å ydmyke meg, ikke sant? Foran andre mennesker. Eller skamme meg ut. At andre skulle tenke dårlig om meg. Og min frykt, den forsvant når jeg begynte å innrømme dette her for meg selv. Jeg begynte å si til meg selv at jeg er redd, ikke sant? For hva disse her menneskene kommer til å tenke om meg. Og når jeg begynte å si dette her til meg selv, når jeg begynte å kjenne på disse her følelsene, så begynte jeg også å merke at de begynte å miste makt over meg. Og nå kan jeg lage disse her filmene for dere, ikke sant? Og jeg kan stå og snakke på scenen, og jeg kan drive med disse tingene som jeg var så redd for før. Og disse filmene, ikke sant? Noen ganger så kan de være ganske rare, og jeg lager disse her filmene på YouTube ofte gjerne uten manus, ikke sant? Og jeg stammer, og jeg sier litt rare ting. Ikke sant? Men det er greit. Jeg håper at du synes denne filmen her var bra i dag, og hvis du gjorde det, så håper jeg at du har lyst til å klikke på liker, og at du vil klikke på abonner, og så har jeg veldig lyst til å høre fra deg. Hvis du er ærlig med deg selv, hva er det som er din egentlige frykt? Hva er det du er redd for? Fortell deg. Begynn din vekst med å fortelle det til meg. Skriv det i kommentar under filmen her, eller du kan sende meg en mail og fortelle meg det. Og jeg gleder meg til å høre fra deg. Jeg heter Trond Strømli, og hvis du vil
få en melding neste gang jeg poster en film her på YouTube, så må du klikke på abonner og på den bjella ved siden av abonner. Klikk på liker og legg igjen en kommentar, og del gjerne denne filmen her med alle du kjenner, så, så mange som mulig kan få gleden av disse her tipsene for å lære oss å håndtere vår frykt. Tusen takk for at du kom og sa på I dag.